Advarsel. Denne filmen kan inneholde slikt språk og støtende innhold. Du ser denne filmen til eget ansvar. Big Moose Pictures present! Three days later. Jævla helvete faen! Hei, Freddy! Du ble ikke lang blekke en dekke ditt av deg. Ja, det kan du få. Vær så god. Tusen hjertelig takk. Bare lykke til med drillingen. Tusen takk. Ses vi. Der stod han bare. Åh, det var bra. Thank you.
2 hours later. Hey! Hvor er helvete drillen din? Jeg er på kjøkkenet, bare vent 2 sekunder. Nesten like fin. Det var ikke mye, bror.